AC Milan kommer til Old Trafford med kniven på strupen. De må stoppe Wayne Rooney, som i sitt livs beste form, og score to mål for ikke å ryke ut. Forbered deg på en stor og følelsesladet fotballkveld. UEFA Champions League, Manchester United, AC Milan. Onsdag fra 20.00 på Viasat 4.